Hei! Kommer dere fra båten? Ja. Har dere tatt båt? Kollektiv båt? Kollektiv båt. Ja, så flott! Ja. Takk for at du kjører båt! Tusen, tusen takk! Verden trenger fler som deg! Tusen, tusen takk! Geværet takker deg for at du viser vei! Flere gjør som deg! Geværet takker deg for at du viser vei! Vi håper flere gjør som deg!